I april 2018 ba Mattilsynet vitenskapskomiteen for mat og miljø om å gjøre en nytterisikovurdering av tilsetning av jod i husholdningssalt og industrisalt i brød. Dette har vært et stort og omfattende arbeid, og resultatet har jeg gleden av å presentere her i dag. Jeg vil starte med å gi en kort innføring om jod, deretter gå punktvis gjennom bestillingen fra Mattilsynet, bruke litt tid på nytterisikovurderinger, til slutt komme med en konklusjon. Jod er et essensielt næringsstoff som kroppen ikke kan lage selv, og vi er derfor avhengig av daglig tilførsel. Det blir tatt opp i kroppen og inngår i produksjon av skjoldbruskkjertelhormon i skjoldbruskkjertelen. De her hormonene de bidrar til regulering av stoffskifte samt hjernens vekst og utvikling, og vekst og utvikling av andre vev og organ. Så er det sånn at forstyrrelser i produksjon av skjoldbruskkjertelhormon kan skje ved både for høye inntak av jod. Det såkalte optimale jodinntaket er svalt. Og hvis vi beveger oss nå til venstre på kurven, så ser dere her at ved jodmangel så kan en få struma. Det er da en lav produksjon av tyroidehormon, så kan det utvikle seg til hypotyreose. Og ved alvorlig jodmangel så får en da utviklingsforstyrrelser og permanent hjerneskade. Hvis vi går til andre siden av kurven her, med for høye nivå, så ser en at her også får en struma og hypotyreose. I hva grad for høye jodnivå medfører redusert hjerneutvikling, det vet vi ikke foreløpig. Det er lite dokumentasjon på at det gjør det. Faglig anbefalt inntak av jod, det er bare 150 mikrogram per dag. Det er så lite som et bittelite saltkorn. I løpet av 80 år utgjør det om rundt 4,5 gram, og det er en teskje da i løpet av et helt liv. Så dette næringsstoffet her, mikronæringsstoffet, det trenger vi altså i ørsmå mengde hver dag da, og det har helt avgjørende funksjoner i kroppen som er relatert til optimal vekst og utvikling. Kilder i det norske kostholdet, det er ikke jod i salt, som det er i en del andre land. Det er ikke jod i drikkevatten. Både salt og drikkevatten i Norge inneholder veldig små mengder med jod. Men det er melk- og meieriprodukt, fordi at kufôret var tilsatt jod av dyre, hensyn til dyrevelferd på 50-tallet. Og hvitost inneholder lite jod, mens brunost derimot har høye nivå av jod. Når det gjelder fisk, så er hvitfisk en god kilde til mager hvitfisk, en god kilde til jod. Og da er det torsk og hyse som inneholder aller mest jod, mens feitere fisk som laks og makrell har mindre jod. Egg inneholder også litt jod, fordi at fôret til hønene er tilsatt jod. Denne figuren her viser nedgang da i inntak av melk de siste 20-30 årene. Og denne er hentet fra utviklingen i norsk kosthold fra 2019. Og den heltrukne blå linja her, den viser da som sagt at det er en jevn nedgang i inntak av melk de siste, fra 80-tallet. Liten økning i bruk av konserverte melkeprodukter, men ellers en jevn nedgang. Og det er spesielt en gruppe som har lave inntak av melk- og meieriprodukter. Det er jenter og unge, altså unge jenter. Da. De har det laveste inntaket. Så skal vi gå over på bestillingen fra Mattilsynet. Den består av tre deler, og jeg skal ta for meg en del om gangen. Først så skal vi se på inntaket av jod i den norske befolkningen. Og da skal vi altså estimere jodinntak i befolkningen, sånn som det er nå før en eventuelt tilsetter jod i salt og salt i brød. Og for å vurdere jodinntak har vi valgt å bruke to etablerte referanseverdier. Kurver her viser individuelt jodbehov på x-aksen og andel i populasjonen på y-aksen. Og nå er det viktig at dere følger godt med å få med dere de to begreper her, for de skal jeg bruke gjennom resten av presentasjonen. Og det første begrepet, da, den første referanseverdien, det er det som en kaller for gjennomsnittlig jodbehov, eller
ER på engelsk, oversatt til Estimated Average Requirement, så tilsvarer et daglig inntak av jod, som skal dekke behov hos halvparten av den friske befolkningen. Det her har vi da satt som nedre grens. Så har vi en øvre grense, og det er øvre tolerabelt inntaksnivå, eller UL, og det er det maksimale nivået av daglig jodinntak som anses å ikke utgjøre en risiko for negative helseeffekter. Dette er den øvre grenseverdien her. Så er det sånn at vi ønsker at jodinntak i befolkningen skal ligge mellom de her to vertikale linjene, mellom de to etablerte referanseverdiene. Og en sier også at inntak anses adekvat hvis 97,5% av befolkningen har et inntak over den fastsatte verdien for gjennomsnittlig behov, altså EAR. Og det skal vi komme litt tilbake til etter hvert. Så har jeg her en tabell som viser estimert jodinntak, og det er basert på 4 nasjonale kostholdsundersøkelser, Nordkost, Ungkost, Småkost og Spekost. Og helt til venstre her så ser dere de ulike befolkningsgruppene. I midten så ser dere mediant jodinntak. Og så er det i kolonner her til høyre så er det prosent som ligger under det her gjennomsnittlige behovet, eller under EAR, som vi har satt som nedre grenseverdi. Og så er det i kolonner helt til høyre prosentandel som ligger over UL, altså over det øvre tolerable inntaksnivået, som vi har satt øvre grenseverdi. Og det vi ser da, det er at hos kvinner i fertil alder så er det 26% som har et inntak under denne nedre grensa. Det er 38% av de her jentene, 13-årige jentene, og 30% av 9-årige jenter. Så er det interessant å se at hvor mange i de her gruppene er det som ligger over den øvre grenseverdien, og det er da ingen. Dere ser det er 0% som ligger over i alle de her gruppene. Men hvis vi beveger oss nedover til de minste barna etter 2-åringene, så ser vi at situasjonen er litt annerledes. Her ser vi at 8% av 2-årige jenter og gutter ligger over den her øvre inntaksnivået, og hele 18% av de her minste barna. Det er verdt å legge merke til at her er det også en gruppe som ligger under denne nedre grenseverdien. Så 89% av de minste barna ligger også under. Så har vi data fra en norsk oversiktsartikkel som presenterer studier på jodstatus i Norge etter 2016. Og det er jo da den jodrapporten kom. Så her er det en oppsummering av studier som er gjort i Norge på ulike befolkningsgrupper lansering eller utgivelse av den jodrapporten fra Nasjonalt råd for ernæring. Og for å måle jodstatus i en befolkning så anbefaler WHO da at den måler konsentrasjon av jod i urin. Og det er fordi at 90% av den joden man får i seg i løpet av en dag blir skilt ut i urin. Og så derfor så sier da WHO at jod i urin er et godt mål på jodstatus på gruppenivå. Men det kan ikke brukes til å si noe om jodstatus til et enkelt individ. For hos et enkelt individ så er det for store variasjoner i jodinntak til at en kan si at en enkelt jod urinprøve skulle si noe om status. Men dette fungerer godt på gruppenivå da. Og så skal vi se på denne her artikkelen. Hvis vi ser her da, på de gravide, så ser vi at WHOs grenseverdi her er på 150 mikrogram jod per liter urin. Og i de 4 studiene på gravide som er publisert etter 2016, så ser dere at alle de gruppene ligger godt under referanseverdien. Så ser dere her på kvinner i fertil alder, her er WHOs grenseverdi på 100 mikrogram per jod per liter urin. Og her ser dere at samtlige studier som er gjort på kvinner i fertil alder, der er jodstatus lav. Den ligger under grenseverdien. Så det betyr at vi har data fra nasjonale kostholdsundersøkelser samt data på jodstatus i enkelte befolkningsgrupper som viser det samme. Nemlig at det er gruppebefolkningen som får i seg for lite jod. Så er det punkt nummer 2, og der har vi da sett på inntak av jod etter at den tilsetter jod til salt og brød. Og vi har da beregnet 12 ulike scenarioer
Hvis dere ser i kolonnen helt til venstre her, så har vi blitt bedt om å se på 15 milligram jod per kilo salt, 20, 25 og 50. Og vi skal se, har blitt bedt om å se på bare salt for seg selv, bare salt i brød, og så en kombinasjon. Dette her skulle jo gjøres altså det er 12 ulike scenarier for berikning, da, og så har vi mange forskjellige aldersgrupper og befolkninger, så vi har valgt å fokusere da på tre grupper som har risiko for høy og for lave inntak. Og det er da kvinner i fertil alder og ungdom med for lave inntak, og så er det ett- og toåringer som har høy inntak. Så da skal jeg bruke litt tid på å gå igjennom hva som vil skje ved inntaket deres hvis den øker, hvis den tilsetter jod da til salt, jod i salt og i brødproduksjon. Og det her, den første figuren vi ser her, det er på kvinne i fertil alder, og dere ser jodinntaket på x-aksen. Her, dere ser to vertikale linjer. Den nedre her er det gjennomsnittlige jodbehovet, den nedre grenseverdien som vi har brukt. Den ligger da på 100 i kvinne i fertil alder, og så er det den øvre, det øvre tolerable inntaksnivået, som ligger da på 600. Og så ser dere at her, dere husker kanskje at det var 26% som lå under den nedre grenseverdien før en gjør noe, før en eventuelt tilsetter jod. Og det er ingen som ligger over UL. Men da er det interessant å se, hva er det som skjer hvis en begynner med det laveste scenariet, 15 milligram per jod per kilo salt, i jod i salt og jod i brødproduksjon. Hva er det som skjer da? Jo, da ser dere at kurven blir forskyvet til høyre, og i stedet for at 26% ligger under den grenseverdien, bare 6% ligger under. Og 94% av de her kvinnene kommer da over det her gjennomsnittlige jodbehovet. Og det er fortsatt ingen som har for høye inntak. Så skal vi se på jente, 13-årige jente. Det var jo de som hadde aller lavest inntak. Her er den nedre grenseverdien 70, og den øvre grenseverdien er 450. Og her, hvis dere husker det jeg presenterte for noen slides tilbake, så er det jo 38% av de her 13-årige jentene som ligger under ved dagens inntak. Og det er ingen som ligger over den øvre grenseverdien. Så skal vi se på da, hvis en tilsetter 15 milligram jod per kilo salt, både i husholdningssalt og saltbrukt i brødproduksjon, så ser vi hva som skjer med den stipla linja her. Jo, inntaket blir forskjøvet enda lengre til høyre, og nå er plutselig 93% av jentene over den nedre grenseverdien. Det er bare 7 som ligger under, og fortsatt er det ingen som ligger over UL. Så er det toåringer. Der ser dere at situasjonen er litt annerledes. Her er det noen som har for høye inntak. Og den nedre gjennomsnittsbehovet her, den nedre grenseverdien, den er på 65, og den øvre er på 200. Og da husker dere kanskje at her var det 8% som lå over den øvre grenseverdien, samtidig som det var 8% som lå under. Og hva er det som skjer her når en tilsetter 15 milligram til jod i salt og salt som er brukt i brødproduksjon? Da ser dere at det er enda flere av de toåringene som kommer over UL. Fra å være 8% så går det nå nesten opp til 20%, altså 18% av de kommer over. Og da er det bare 2% av de som ligger under på den nedre grenseverdien da. Så skal vi se på andre punkt i bestillingen, og så er det bare en liten ting som er verdt å nevne, og det er at vegetabilske alternativer til kumelk har vi også blitt bedt om å se på. Og det er jo sånn at de nasjonale kostholdsundersøkelsene ikke har registrert bruk av plantemelk. Og plantemelk, det kan jo da være basert på havre, den er vel den mest brukte, eller ris, soya eller mandelmelk. Og vi har da rett og slett hatt utgangspunkt i at plantemelk har samme nivå jod som kumelk, nemlig 15 mikrogram per 100 gram melk, når vi har gjort våre beregninger. Så er det siste punktet, og det er altså å se på helsemessige konsekvenser av jodtilsetning.
Og her har vi gjort et systematisk litteratursøk på helseeffekter av mild til moderat mangel. Og det er vel dokumentert og etablert kunnskap at alvorlig jodmangel fører til utviklingsforstyrrelser og hjerneskade. Faktisk er det sånn at den største årsaken til hjerneskade på verdensbasis blant barn, det er alvorlig jodmangel. Når det gjelder helseeffekter av mild til moderat mangel, så vet den mye mindre. Men vi har da screenet over 15 000 titler og abstract. Vi har kvalitetsvurdert 131 fulltekstartikler, og har da sitter da igjen med 36 artikler som oppfyller inklusjonskriteriene. Og vi har brukt en systematisk metodikk, en systematisk framgangsmåte for å vurdere evidensen av mild til moderat mangel. Og det er de samme vurderingskriteriene som World Cancer Research Fund bruker, hvis det er noen av dere som kjenner til det. Vi har sett på de samme helseutfallene som en finner ved alvorlig jodmangel, nemlig hjerneutvikling, skjoldbruskkjertelfunksjon og fertilitet og fødselsutfall. Vi har da funnet vi har 16 studier som ser på hjerneutvikling, 14 som ser på skjoldbruskkjertelfunksjon og 6 som ser på fødselsutfall og fertilitet. Og det skal jeg gå kort igjennom nå, men det som er viktig å forstå her, det er at når en gjør en kunnskapsoppsummering, så må en gå etter gitte eller visse kriterier for å vurdere styrken på evidensen. Og da for at en årsakssammenheng skal være overbevisende eller sannsynlig, så må en ha mange nok studier av optimal kvalitet, der resultatene også peker i samme retning. Da skal vi begynne med det første helseutfallet, som er hjerneutvikling. Og der har vi da konkludert med at evidensen for mild til moderat jodmangel og hjerneutvikling, det er vurdert for å oppfylle kriteriene for begrenset antydende evidens. Og det betyr altså at evidensen overordnet peker i en retning, men den er for svag til å konkludere med at det er en sannsynlig eller overbevisende årsakssammenheng. Og i de 16 studiene vi til slutt inkluderte, så vi at aldersspennet på de her testene for hjerneutvikling var stort. Det var altså barn fra et halvt år opp til 15 år. Det ble målt veldig mange forskjellige ferdigheter innenfor hjerneutvikling, og resultatet sprikte. Så er det da mildt moderat mangel og skjoldbruskkjertelfunksjon. Her har vi konkludert med at vi har begrenset evidens. Så betyr at evidensen er for begrenset til at i det hele tatt kan gi en sikker konklusjon. Og her er det også, vi har 14 studier som er målt i mange forskjellige populasjoner, og det er mange forskjellige tyroidehormon og mål på jodstatus som er blitt målt. Den samme konklusjonen har vi kommet fram til når det gjelder fødselsutfall og fertilitet. Vi har altså begrenset evidens, og som er da for usikker til at vi kan trekke eller stille en sikker, for at vi kan gi en sikker konklusjon da. Og her var det også bare 6 studier. Så har vi også gjort et litteratursøk for å se på helseeffekter av for høyt inntak. Og her er det verdt å nevne at det er jo sånn at helseeffekter av alvorlig jodmangel, det er det gjort mange studier, og der har en etablert kunnskap. Men når det gjelder helseeffekter av for høyt inntak, så er det mange færre studier. Men vi har screenet over 2500 titler abstract. Vi satt igjen etter nøye utvelgelse med 5 studier da, som var relevante for vurdering av den øvre grenseverdien, UL. Og det er en dose-respons-studie, en RCT i voksne, og så er det 4 tverrsnittsstudier i barn. Og det her litteratursøket var jo da gjort med den hensikten at vi ville undersøke om det var grunnlag for å endre den eksisterende UL, som ble satt i 2002 av den europeiske vitenskapskomiteen for mat. Den er da for voksne på 600 mikrogram jod per dag. Det betyr at jodinntaket ikke skal overskride 600 mikrogram per dag hos voksne. Og vi ønskte da å se, det kom
nye studier som enten gjør at vi må forkaste denne verdien, eller bekrefter de nye studiene denne verdien. Hva fann vi i de her fem studiene som vi satt igjen med? Jo, vi fann at det er funnet endringer i skjoldbruksstimulerende hormon, altså såkalt subklinisk hypotyreose, i denne randomiserte kontrollerte dose-respons-studien hos voksne. Det var også funnet endringer i det her hormonet TSH i fire tverrsnittsstudier med barn ved jodinntak nært opp til de her øvre tolerable inntaksnivåene. Og så subklinisk hypotyreose i seg selv anses ikke for å være skadelig, men det kan utvikle seg til lavt stoffskifte, og lavt stoffskifte, som mange kjenner til, det er jo en diagnose som behandling. Denne grenseverdien, den UL som ble fastsatt i 2002, vi ser ikke noen grunn til å endre den. Tvert imot, denne RCT-en i voksne, den samsvarte faktisk med den grenseverdien som ble satt på 600 i 2002. Så vi foreslår da å opprettholde den allerede fastsatte grenseverdien for høye inntak. Så skal jeg gå over på selve nytterisikovurderingen. Og i en nytterisikovurdering, for dere som ikke er kjent med det, så vurderer en jo positive og negative helseeffekter separat, og så er de opp mot hverandre. Og nytte, det skal forstå da som en reduksjon eller fravær av negative helseeffekter relatert til for høy eller for lav inntak av jod, mens risiko, det skal forstås som risiko for negative helseeffekter relatert til for høy eller for lave inntak av jod. Da har vi denne nytterisikovurderingen, den er basert på de fem følgende punktene, og jeg skal gå gjennom de steg for steg her da. Så det første punktet, det er altså etablert kunnskap om helsemessige konsekvenser av alvorlig jod. Så er det denne systematiske litteraturgjennomgangen av konsekvenser til mild til moderat mangel. Det er litteraturgjennomgang av studier av negativ helseeffekter ved for høye inntak. Og så er det da de her estimatene av jodinntak i ulike befolkningsgrupper, sånn som jodinntaket er i dag. Og så er det de her ulike jodtilsetningene da. Hva er det som skjer med jodinntak i befolkningen når en tilsetter jod i salt, husholdningssalt, og jod til i industrisalt i brød? Og da begynner jeg med det første punktet her. Alvorlig jodmangel. Og det er jo sånn at alvorlig jodmangel fører til forstyrrelser i produksjon av skjoldbruskkjertelhormon, tyroksin, og en fører til nedsatt hjerneutvikling. Jeg nevnte jo at det her er viktigst årsaken på verdensbasis til at barn blir får hjerneskade da. Så alvorlig jodmangel i svangerskapet, det kan også føre til spontanaborter, for tidlig fødsel, død fødsel og medfødte misdannelser. Så det var punkt 1. Punkt 2. Hva fann vi i det her søket vårt? Systematiske søket på mild til moderat jodmangel og helsekonsekvenser. Jo, for å oppsummere så fann vi da at for hjerneutvikling så er det begrenset antydende evidens for at mild til moderat mangel påvirker hjerneutvikling. Det betyr altså at det er resultatene våre peker i en retning, men det er for lite evidens, for svak evidens til å konkludere med at det er en sannsynlig eller overbevisende årsakssammenheng. På de to andre helseutfallene, skjoldbruskkjertelfunksjon og fertilitet og fødselsutfall, så har vi konkludert med begrenset eller ingen konklusjon. Det er foreløpig for usikkert til at vi kan, evidensen er for tynt at vi kan trekke en, eller gi en sikker konklusjon. Så er det det her med jodoverskudd og negative helsekonsekvenser av den. Og da, som jeg nevnte, så ser vi jo at det er funnet endringer i denne TSH, både hos voksne og barn, nært opp til de inntaksnivåene de har.
i dag for noen av gruppene. Men, og det kan utvikle seg til subklinisk hypotyreose, som ikke i seg selv anses for å være skadelig. Men nei, jeg mener, det gir jo da en endring i TSH. Det er jo da per definisjon en subklinisk hypotyreose, som ikke anses for å være skadelig, men det kan utvikle seg til hypotyreose. Så er det de her, hva gruppe i befolkningen er det vi er bekymret for i henhold til for høy og for lav inntak? Sånn inntak er i dag. Og data fra de nasjonale kostholdsundersøkelsene viser da at kvinner i fertil alder og ungdom, særlig unge jenter, de har lave inntak, mens ett- og toåringer de har høy inntak. Og så er det siste punktet, det her med hva som skjer i en befolkning når vi øker inntaket av jod. Og det her har jeg en figur for å illustrere det. Her ser dere jodinntaket på y-aksen, nei, på, ja, på x-aksen, og så ser dere den heltrukne linja, det er jodinntaket som vi har i dag. Og så ser dere den stipla linja, det er jodinntaket etter en eventuelt berikning, etter en økt tilsetning av jod i salt og i brødproduksjon. Og da ser dere at jodinntaket i befolkningen blir forskjøvet til høyre. Det medfører at en del som var i risiko for lav inntak nå kommer over den nedre grensverdien, samtidig som en del kommer over, en del får for høy inntak og kommer over den øvre grenseverdien for, altså det øvre tolerable inntaket. Da er tiden kommet for å konkludere, og vi i denne prosjektgruppen og faggruppen, vi konkluderer altså da med at de lave beregnet jodinntakene av jod hos ungdom og kvinner i fertil alder, de kan ikke korrigeres i tilstrekkelig grad av de foreslåtte økte tilsetningene av jod til husholdningssalt og industrisalt i brød, uten at dette medfører høye jodinntak hos ett- og toåringene. Sånn at vi kan derfor ikke konkludere med at et spesifikt nivå av tilsetning av jod til salt og brød vil representere en nytte for alle populasjonsgruppene. Og da vil jeg rette en stor takk til prosjektgruppa og leder for dette arbeidet, Bente. Og dette har vært et stort og omfattende arbeid som vi har jobbet med i 2 år nå. Og det er godt å bli ferdig, og det er godt å få presentert det her i dag.